Yes, da er vi oppe i Brovollfjellet. Skal på vei innover mot Hestfjellet, for der er det sitt ren. Så jeg vet ikke, vi har meldt nordavær, men det har ikke vært i det enda, så det er sterk sunnavind, så jeg vet ikke. Ja, været kan ikke bli likere nå. Ja, det er bare at det skal være nordavær, så det er ikke mye hit. Ja, da har vi oppdaget ren. Det er to små hoppet bort her. Først oppdaget jeg at det var en, noen som drev å slakta ned her. Da er det bestandig mistenkt med. Jeg har det skutt for en stund siden. Og så oppdaget jeg først renshoppen som er borti der. Rett til venstre for det her like vannet borti der. Og så oppdaget jeg en liten 4-5 dyr borti der. Jeg tipper det er en 20 dyr eller noe sånt som er der oppi der. Men det er bare ikke med skal altså. Jeg rekner med det etter renshorta. Ja, da har han Jakob felt simple her. Det gikk fort. Det gikk fort. Nå har Sverre gått og trødd i 6 timer for å oppnå det øyeblikket her. Jeg filmer. Yes. Ja? Yes. Hvordan føles det, Jakob? Jo, det føles bra. Det skjedde veldig bort. Vi måtte ta for henne, så jeg så veldig redd ut. Det var sannsynligvis vært i frosket i kalven. Ja. Så for hun gikk, jeg så henne på her, så ble hun borte ferdig med, og så for hun opp og fikk til det, og så kom hun utover, så plutselig det så kom hun nesten en gang. Ja. Så da kjørte hun i var, da. Så jeg måtte bare skjøte henne i god fart. Det ser ut som vi har treffet akkurat dere skulle treffe. Det var på en 60-70 meter. Mm. Så det ble en lykkelig lykke. Det ble det. Både på Både. Simla og på kalven, skal jeg si det best som jeg har skjøt. Det ble, skjøt det ble en lykkelig slutt på også. Ja, det ble det. Yes. Da det er var... det slaktinga og bæringa som står at. Da... Ja, det var det. Jeg kunne ikke vært vi liker det, nei. Nei. Etter flere timer med leting, så kom hun til seg selv. Jo, det er gitt. Ja, da skal vi snart ta det her oppe i sekken, da. Ja. Det er artighet å begynne av. Ja, det blir noen kilo det her, Jakob. Jeg tror den kan være langt oppi 45 kilo, jeg tror det. Ja. Nå bærer på, ja. Ja. En gammel kall. Ja, så det er faktisk den fjerde rensjakta di. Stemmer det. Så. Og da har vært det regn på hver jakt. Ja, du er en sånn lykke... Ja, jeg bruker jo også kryss fingrene på hver jakt. Ja, kryss fingrene og følge for en. Ja. Da hjelper vi til. Yes. Hun kom springen, yes. Ja, rett i fanget på oss. Ja. Som sendt fra heaven. Yes. Ja. Og helmen i at, ja. Her er han på føttene, gutt. Ja, skal han bare gå på føttene i 5 timer før han kommer frem her på ryggen. Ja, da skal vi gjøre et eksperiment her. Da skal han Frank og prøve hva sted å bære 65 kilo med renskjøtt på ryggen. Kjell hva det sted å være, Jakob. Yes. Ja, det føles tungt. Ja, da må du til å gå mot bakken da, Kar. Ja, Frank. Hva syns? Jeg syns det her er helt topp. Ja. Takknemlig for at vi kom oss velberget fram hit i dag. Alt har gått bra for seg. Fint vær og ja. Fin natur. Og... Ja. Yes.
Yes, da er vi klart å gå. Ja, da er vi bort med bilvei. Vi har gått 25,3 kilometer på denne turen. Maksfart 14,3. Gangtid som har gått effektivt. Cirka 7 timer. Snittfart 3,6 kilometer i timen. Stopptid 5 timer utenom natta. Og så totalt snitt 2,1 kilometer i timen. Minus 5 kilo på sekunder, kanskje? Ja, det er noe sånt godt å være, kanskje.